Det er omtrent 1000 slag da, på hjertet. Ja. Meget tilgivende. Ja, han stikker tidlig. Se lysker i buskene. Der kommer Morten. Her er han. He's back. I'm back. Dette er lykkens portal du løper gjennom nå. Good boy, Jan. Flott. 2.46. Hei, ja, men sånn! Jeg føler seg ikke noe mer. Men det var hyggelig prat, da. Så fine følger nå. Nydelig! Aha, stadig på nye, uvante steder. Dukker han opp! Ser ikke ut som han plager seg å legge nå, men... Gotcha! Ja, ja, riktig. Nå er det dere to. Det er slutt med meg nå. Lagt seg som en frontrunner. Rakk det akkurat, Olav. Jeg ga full gass. Antine kommer på 3.03. Skulle opp i 5 minutter. Enda ikke så pigg ut, Hille. Han har tatt noen piller han snakket om. Du ser bra ut, du også. I den grønne tunnelen. Nation. Great Nation Sport kommer her nå. Tett fullt av Rikard. Sånn er det publikum, man trekker seg tilbake. Titter ut, kaster seg tilbake. Furutreskogen, får vi kalle det her, tror jeg. Det er nesten som vi har fått tak over huet her nå. Forbi Alexander Stein. Her kommer Sherry igjen. Runde på runde og fullt av Hilde. Espen kjører 3-4-5-4-3. Det er travlt nok det, altså. Der er han. Og Lisa er der fremme hvis du skynder deg, da. Da er han på det høyeste. Inn i det høyeste. Opphøy. Her er høydetrening. Tynn luft her oppe. Olav skal også ha litt høydetrening. Opp i tynn luft. Det er noe løpskjemp med kanal 2. Her kommer hele passet på 26 meter over havet. Ja. Nå er det Katrine her, Espen. På toppen. 17 meter over havet på parkeringsplassen. Differanse på 9 meter. Litt sånn virvelvind ned og bakke. Jeg har vært oppe på 26 meter, skal ned mot 17. Der var Tom og Eirin ferdig. Men de er ikke ferdig. De er ferdig med løpinga, men så ferdig er de ikke at de er ferdig med det andre. Neida!
30 sekunder. Da sitter du bra, Henrik. Bendit. Stans. Bergstarten. Dette er det gøyeste rett ute. Og så kom vi bortover her. Og så skjer det. Det skjer ikke. Klokka henger seg opp. Nei, der var det. Magien er tilbake.